Hei og velkommen til denne testvideoen. Vi skal her veldig kort presentere den nye åpne kursplattformen til Høgskolen i Molde og forklare hva denne nye kursplattformen er for noe. Og i den sammenheng så starter vi med Høgskolen i Molde sine ordinære hjemmesider. Og de hjemmesidene ser dere på prosjektøren her. Det som er helt nytt i den sammenheng, det er det nederste banneret på hjemmesida, som er en link til det som kalles Himolde X. Og Himolde X, det er den nye kursplattformen til Høgskolen i Molde, som vi nå skal forklare hva er for noe, både i innhold og form. Så den her, den har en link på seg, så du bare trykker på den, så kommer du til Himolde X, som ser sånn ut. Og Himolde X, det er en åpen kursplattform som inneholder komplett kursmateriell, og det inkluderer også videoer av forelesningene. Og det her er for utvalgte kurs ved Høgskolen i Molde. Når det gjelder våren 2013, så er det bare ett kurs som kommer til å bli lagt ut i sin helhet på denne åpne kursplattformen, og det er MAT 110 statistikk 1. Der kommer alt kursmateriell til å bli lagt ut. Fra høsten av så planlegger vi at flere kurs kommer, og forhåpentligvis også enda flere kurs etter den tid. Veldig viktig dette her er at alt er gratis, alt er åpent. Ikke bare for Høgskolen i Molde sine studenter, men selvfølgelig særlig for den, men også for verden for øvrig. Og derfor så ligger altså videoene assosiert ved denne åpne kursplattformen på YouTube. Så hvis vi trykker her, så kommer vi til denne YouTube-kanalen. Og denne YouTube-kanalen er Høgskolen i Molde sin åpne kurskanal. Det betyr at den er åpen for alle og enhver. Ikke bare ved Høgskolen i Molde, men også Norge for øvrig, og selvfølgelig også verden for øvrig. Og i snakkende stund så har den kun to spillelister. De to spillelistene er bare en test, noen testvideoer som viser, som vi selv har bare brukt for å teste den tekniske kvaliteten sammen med en del kollegaer. Så den er på en måte uinteressant for oss nå. Det som derimot er interessant, det som etter hvert, altså fra og med neste uke når kurset starter, onsdag 16. januar, så begynner vi å putte inn i den andre spillelista der, forelesningsvideoene fra kurset. Alle forelesninger blir i sin helhet lagt ut på YouTube, åpent, gratis. I tillegg til at, og det er typisk, ser ut som det typisk blir, kan vi gå inn i testvideo-playlista bare for å teste hvordan det er. Og kan vi for eksempel trykke på den første linken. Og den første linken, sånn da bare muta i lyden. Den første linken den ser sånn ut. Og sånn vil en typisk YouTube-forelesning foregå. Jeg ønsker å understreke at dere på kvaliteten her kan faktisk gå opp til hele 1080p, altså full HD. Og når du da tar full screen, så blir det her faktisk ganske bra å se. Hvis dere har det på nettbrettet deres, PC-en deres, eller om dere ser det i en forelesningssal sånn som dette her. I tillegg til disse forelesningsvideoene, så vil jeg også lage i det kurset her noen små 5-minutter og 10-minutters videoer. Og de ser typisk slik ut. Når det gjelder kapittel 2 i statistikk, så har jeg nå laget de 4 første videoene. Og det er bare små 5-minutter, i dette tilfellet 6 minutter.
bare mute i lyden igjen. Tar i HD-kvalitet, og deretter full screen. Så det her små fem minutter, der vi tar for oss spesifikke og utvalgte tema fra kurset. Og utleder de typiske og viktigste setningene, i dette tilfellet total sannsynlighet, og legger det også ut på YouTube. Når vi går på den andre av de to knappene på HIMOLDE X, den åpne kursplattformen, så det en link til det åpne rommet i fronten. Og når vi trykker på den, så kommer vi hit. Og da kommer vi direkte inn i det fronterommet som vi kjenner det til vanlig. Så akkurat dette rommet kommer til å bli åpent, slik at alt kursmateriell ligger åpent, sånn som første sida på HIMOLDE X sa. Og her det standardting som gjelder hvis vi går på dokument. Så ser vi her at her ligger informasjon, altså som for eksempel pensum. Kompendiet kommer til å legge ut der i sin helhet, gratis, tilgjengelig for alle. Det altså komplette forelesningsnotater, og de kommer til å følge ganske strikt i det kurset. Øvingene blir lagt ut der. Løsningsforslagene blir lagt ut så snart innleveringsfristen har gått ut, så legger jeg ut komplette løsningsforslag. Ikke bare fasit, men hele løsningsforslag, detaljerte sådanne. Jeg legger også ut etter hvert en formelsamling, og ikke minst noen gamle eksamensoppgaver. Siden vi har bare to gamle eksamensoppgaver, og siden øvingene veldig relevant her, så summen av de to siste eksamensoppgavene laget av meg, og øvingene i det kurset her, summen av de to tingene blir veldig viktig i forhold til pensum. Det jeg nå skal gjøre, å bare ta de siste minuttene, så skal jeg ta bare en liten test på hvordan det fungerer med tavle og synlighet, størrelse og lyd. Og jeg skal da bare simulere en fem minutters forelesning, og velge i den sammenheng et underkapittel fra sannsynlighetsregninga. Og vi kan ta det samme som vi så den andre tegnefilmlignendes videoen fra, den kortvideoen, det med total sannsynlighet. Og la oss se litt på det. Total sannsynlighet, altså addisjonssetninger og komplementsetninger, det to viktige og fundamentale setninger. Og i det avsnittet her så skal vi se på en tredje viktig setning, som en setning om total sannsynlighet. Og vi skal starte med å utlede den. 2, 6, 1, total sannsynlighet, og det på side 58 i kompendiet, så det dere nå kan gjøre, det å ha papirkompendiet foran deres, eller ha det på maskina, slik at du ser det der eksplisitt, for det jeg går gjennom på tavla, stort sett hentet derifra, så du kan se på kompendiet i tillegg til å følge med på tavla. Og eventuelt, som jeg sa til kurset jeg hadde forrige semester, skriv gjerne rett inn i papirkompendiet. Total sannsynlighet. Og vi starter da med å prøve å splitte opp en begivenhet, og vi skal nå først ta utledninger, og deretter skal vi ta et par eksempel. Så vi tar altså en begivenhet A kan splittes opp. En begivenhet A kan splittes opp på følgende måte. Og i den sammenheng så et Venn-diagram særdeles lurt å bruke i forhold til å bygge opp intuisjon, at en begivenhet H, det kan vi si det samme som summen av det røde
plus det blå arealet på Venn-diagrammet som vi ser på prosjektøren. Matematisk så ser vi det at ifølge mengdeteorien så det røde området det det samme som A og B not. Det det røde. Og det blå området som jeg altså representerer overlappsområdet mellom A og B, det det samme som A og B. Og så ser vi det at denne begivenheten og denne begivenheten, de overlapper akkurat ikke. Altså at de akkurat ikke har noen felles elementer. Og når de akkurat ikke har noen felles elementer, så er de disjunkte. Og det det vi skal benytte oss av når vi nå tar den oppsplittingen her, og på en måte tar sannsynligheten P på begge sider. Så derfor skriver vi opp igjen bare det her, at det det ene, det blå, og det røde. Skal vi se, her gjorde jeg en liten feil, det skal selvfølgelig være eller. Eller det røde. Så ser vi det at nå bare skriver det om igjen det samme som i stad. A og B. Og nå, hvis vi nå tar sannsynligheten av dette her på begge sider, altså vi tar bare en P av den tingen der. Og hvis vi gjør en ting på den ene siden, så er vi også nødt til å gjøre den samme tingen, eller samme operasjonen i dette tilfellet, på den andre. Så da tar vi P av hele det dyret der. Og nå bruker vi oss det faktum at disse to her disjunkt. Og da vet vi fra den spesielle, altså at A og B not og A og B disjunkte. Disjunkte. Og da vet vi at den spesielle addisjonssetningen gjelder. Spesielle addsetning gjelder. Ok, det var nok simulering for i dag. Vi håper at denne kvaliteten god nok til å følge med. Vi håper også at lyden god nok til å høre tydelig hva jeg sier. Og vi håper at dere også har muligheten til å bare laste ned eller ha en papirversjon av kompendiet, sånn som dette her, foran dere, når dere følger med på forelesningene, enten via YouTube, eller at dere her i auditoriet live. Eller, selvfølgelig, dere kan gjøre begge deler, og bruke også dette her som en repetisjon om det ting dere ikke forstod. Så da vil jeg bare avslutte med å si at oppfordrer dere til å gå inn på himoldex.no orientere dere litt om hvordan det fungerer, og så vil det her bli fylt med mye mer innhold utover våren 2013.